Sykkel er inn I år, sammen med den uunngåelige Edmund Bakken, gammel hedersmann, stemningsmenneske og innehaver av Holmenkollskien, skal vi I sommer slå et slag for sykkelsportens gleder I dagens trafikk. I programmer fremover skal vi rapportere og bringe storslagende stemningsbilder fra vår moderne odyssé på to hjul. Turen starter fra Forbundshospitset, Holbergsplass, her I Oslo, og følger ruta for den store klassiske Vestlandsturen, opp Gudbrandsdalen til Lom, videre Geiranger, Loen og Olden, Ulvik I Hardanger, over Valdresflya og hjem. Men bemerk vårt slagord, la det gå sport I det, se Vestlandet med Edmund-metoden. Og her vi klare til start ved fortauskanten utenfor Forbundshospitset. Ja da. Vi kjører for anledningen en tandemstandard med frikrans. Nei, tandem rapid sport heter sykken. Nå venter vi bare på en luke I trafikken. Det ganske tett her akkurat nå. Du, blir det lunk på Lillehammer I dag, da, tror du? Lillehammer? Nei, vi først I fart, da, så går det som en kule til Ota. Og fungerer denne bjølle her, da, tror du, på sykken? Ja, den fungerte, ja. Å, det skal bli vidunderlig å komme ut av denne stinne eksospotta her I Oslo, va? Drikke det friske fjellvann og leve av bær og ville vekster. Ville vekster, ja, men blir det ikke svinekortet lettere og kara, eller sjokoladepudding på turisthotellet da? Jo da, det var jo bare et stemningsbilde det der. Men nå må vi se å komme oss av gårde. Trafikken går tett som hagel der jo. Ja, men kanskje vi kunne sjekke opp utstyr om vi har glemt at noe? Ja, det fint. Gjør det. Det kan kanskje gi lytterne et og annet tips. Det bare jævlig til trafikk her. Ja, det fryktelig, sju. Ja, dette her skal jeg krysse på lista. Skal jeg se. Vestlandsstående. Ja. Vestlands lefse og leverpostei. Så kommer det, skal vi se. Hårpomade for sidevind og lumske stormkast, står det. Og lommespeil og glasperler til de innfødte. Druesukker og eggelikør. Hva? Eggelikør? Ja, der det stemningsfullt ved solnedgang. Nei, men også eggelikør. Ja, det sånn den, og nå kommer det I luke her. Nå kommer det I luke her. Ja, klarer vi den da? Ja. Jo da, vi klarer den. Hiv deg på pedalene. Nå! Nei, Saks, søster. Takk. Vart det mange sting, tror jeg? Og her vi direkte inne fra skade- og bruddavdelingen på legevakta. Bakken har nettopp våknet av narkosen, men virker absolutt pigg og opplagt og sugen på nye naturopplevelser. Og gjør da. Selv slapp vi fra denne litt kjedelige episoden med ubetydelig skrubbsår. Men Bakken, det som egentlig skjedde må vel kunne registreres som et hendelig uheld? Ja, nei. Det var ikke noe annet enn at jeg hadde glemt å ta til sykkellåsen på bakhjulet der, sju. Etter første etappe I den store klassiske Vestlandstur, som gikk direkte fra startstedet på Holbergsplass til bruddavdelingen på legevakta, vi nå klare for annen runde I vår moderne odyssé på to hjul. Av sikkerhetsgrunner har vi skiftet ut vår tandemsport med to enkle kombisykler, og vil, om nødvendig, holde kontakt via walkie-talkie. Så vi start klare igjen da, Bakken. Ingen tvil om reiseruta. Neida, det er den store, klassiske Vestlandsturen. Akkurat. Opp Gudbrandsdalen til Loen, videre Geiranger, Loen og Olden. Og så Ulvik I Hardanger. Ja, ja. Ulvik I Hardanger, ja, der det vidunderlig. Akkurat. Og over Valdresflya og hjem. Jeg kjenner liksom et sug etter fjellet, storhet og åpne utsyn. Jeg kjenner liksom noe som presser på. Og så må jeg ikke glemme lunken på Lillehammer. Neida, lunsj skal det bli. Men først må vi se å komme I gang. Ja, men er det mye rundkjøringer inn I byen her, tror du? Neida, nå skal vi bare ned til rundkjøringen ved Østbanen. Og så tar vi til venstre der, ikke til høyre. Nei. Da går det rett inn den nye trafikkmaskinen I Bispegata. Og da vet ingen hvor de havner den. Nei, sier du det? Jo da, men bare følg meg, Bakken, så skal det nok gå bra alt sammen. Vent litt nå. Ja. Skal vi se om det ikke blir en luke I trafikken her? Ja. Der tenker jeg. Da har vi den, ja. Kom igjen! Ja! Oi! Og du, verden. Her var det mye innpåslitende bilskjermer. Råkjører. Så de den råkjøreren, Bakken? Oi, jeg tør ikke snu meg engang.
tøkker snø. Ligger de på hjulbakken? Fytterakker. Det tar på dette her. Ikke er det skikkelig merking heller. Bare rot. Skal vi ta 5 minutter, bakken? Jeg sier, skal vi ta 5 minutter utenfor Hotell Viking? Ikke noe svar. Skal jeg ta sjansen på å snu meg da? Nei, han ligger ikke på hjul, han. Er det blitt av han da? Ja, hallo! Hallo, ja, hallo! Det er en Edmund-bakken som kaller over valkie-talkie, over! Hallo, ja, hvor er de her nå? Over? Jeg står på brygga ved danskebåten, over! De skal ikke med danskebåten, de! De skal til Vestlandet, de! Den store, klassiske Vestlandsturen, over! Hei, ja da, men jeg kom litt for langt til høyre der, i denne trafikkmaskinen! Vart med i dragsuget, tå en trailer, over! Ja, det var noe det verste uføre de kunne rote dem bort i, og det da, over! Ja, men jeg er du der? Jeg kan ta meg fram på sykkel opp Rådhusgata. Det står Rådhusgata på et skilt her, over! Nei, da går det rett til Drammen da, over! Ja, men er du der? Jeg kan sykle opp Karl Johan og kanskje møte deg på, over! Nei, der er det blitt gågate der, over! Ja, men det står en kar her! Han sier at de kan sykle opp Valdemar Tranes gate og ta til venstre, over! Nei, hør ikke på han der da! Hør nå på meg! Nå er klokka 16:45! Klokka 17:00 går danskebåten. Ta rett og slett danskebåten til Fredrikshavn og ferja over til Göteborg i morgen tidlig. Og så knaller de langs svenskekysten, opp gjennom Bohuslän i morgen formiddag. Det er et godt og gammelt norsk område, det bakken. Over? Over. Ja da, og så møtes vi på Gjelleråsen, skal vi si ved 16:00. Dermed unngår de denne trafikkmaskinen og skjærer klar alle rundkjøringer da, skjønner de. Over? Over. Kjenn den fine rytmen i fotarbeidet. Dette er et sunt liv, det bakken. Og der, det er godt. Overstrekk litt på buklista, ja. Bare vi kommer opp Pilestredet nå, så begynner liksom utsyn å åpne seg. Og da bærer det rakt til Lillehammer, skulle tro. Med lunk på turisthotellet. Lunch, bakken. Stor lunch. Tenker vi tar til høyre her, ja. Men nei. Men i svarte svingen, hvordan er det dere kjører da? Vi kjører? Nei, ta ikke den. Vi holdt høyre svingen, mens de kom fra venstre. Gata er enveiskjørt, den. Det var ikke lov å svinge inn her i det hele tatt, dere. Nei, jasså, er den enveis? Er den enveis? Herre vel, dette er helt opplagt, dette her. Nei, se på døra. Og lakken, Agit. Er det Mercedes, tru? Visst er det Merce, 280 SL. Ja. Ja, det er minst 500 kroner, dette her. Tar de skylda med en gang, eller skal jeg ringe til politi? Du, det ligger lang, blank list her også. Er det... Få se. Hører den til... Ja da. Nei, dæven. Har han ikke skrelt av pyntelista også? 500 kroner, eller så går jeg og ringer. Ja, la oss prøve å ta det litt med ro her da. Med ro? Med ro? Ja. Ser de ikke at vogna står midt i krysset? Kan ikke bli stående der i hele dag. Nei. Gjør de opp med det samme, ja. Eller? Ja. Altså, gjør opp. Hjelp meg litt av bakken, finn på noe. I trafikkregelen paragraf 7 står det at... Ja, hvor har jeg fått den boka fra? Det er boka Karlsen. Trafikkinspektøren, det står i trafikkreget paragraf 7 i Bokart Karlsen at... Ja, hva står det der? Den som er innblandet inn i uhell har plikt til at oppgi navn og adresse. Ah, se det, ja. Det var noe annet. Hva er deres navn? Hva? Deres navn, ja.
Harry Røfsnes, Fokstadgata 30. Men Røfsnes, ja. Og de her i Røfsnes, de kom altså kjørende på venstre side, ikke sant? Mens der er høyrekjøring for øvrigt i landet. Jo da, jo da. Ja, og prøv ikke å prate bort dette her, da. Gjør dere opp nå, eller ikke? Karlsen, jeg må flytte vogna. Han Karlsen sier videre, sitat, jeg siterer sitat. Den som blir innblandet i trafikkuhell bør få sin egen del gjøre notatet. Jeg er vel Karlsen, jeg gjør blanke blaffen i den plateprateren der jeg. Hva blir det til, spør jeg? Nei, nå synes jeg virkelig de skulle dempe dem litt her, Røfsnes. Det er en alvorlig sak, dette her. Akkurat. Fortsett med Karlsen i baken, bare fortsett. Nå finner jeg tatt, sitat. Ja, men så finn på noe annet, bare les hva som helst. Det står føder kortet. Ja. Skal inndras for minst ett år så frem innehaveren har kjørt motorvogn påvirket av alkohol, parentes, ikke edru, står Rosen Karlsen her. Den var lei, den her, Røfsnes. Nei, nå får det være nok. Jeg har ikke nerver til det her. Jeg har nok ikke, nei. Han har litt drøkk i det, tror han, Røfsnes, jeg synes det lukter. Eller? Ja. Hva var det den der klibonen sa for noe? Nei, alvorlig talt. Når min kollega Bakken spør på en høflig måte, så fordrer det et høflig svar. Har de drukket her, Røfsnes, eller har de ikke drukket? Ja, jeg? Ja. De har kanskje for vane å ta dem en liten pinne før de setter dem bak rattet. Dette var virkelig stygge saker. Verre enn jeg fryktet. Yrkesjåfør og allting. Ja, og han Røfsnes, han burde vise større ansvar i innvekjørte gater, og han... Ja, det skulle jeg mene. Og de kommer her og forlanger frekt 500 kroner. Vanedranker som de er. Nei, det er ikke vanskelig å forestille seg hva de 100 lappene hadde gått til. Nei, det er ikke mine. Hvem i Jøsse navn er det som har satt fra seg drosjen midt i krøsset her? Ja, det er en Røfsnes. Det er en Røfsnes. Jeg tror ikke han er helt edru heller. Han drekker jo. Ja, ja. Ikke edru heller. Ja, Bakke, nå tror jeg vi kan trekke oss tilbake. Jeg. Vestlandet kaller, vet du. Og ja, den store klassiske vestlandsturen. Begynner vi å nærme oss Sinsen Krysetue? Jeg synes det går tungt, ja. Kan du begripe at det skal gå så tungt, da? Ja, men det er ikke noe rart det vi har punktert, da. Hva? Nei, det er ikke sant. Fytter. Blir så innmari større i knehasom, og ja, vi har ikke hatt luft i bakhjulet i det hele tatt, vi. Har vi ikke det? Og så sier ikke sånt? Ja, men jeg pleier også å ta ut ventilgummen til bakhjulet om kvelden, da, så ingen skal stjære sykken, og så har jeg vel glemt å sette den til. Da. Hvor er denne ventilen her nå, da? Ja, men ja, den ligger vel alt på nattbordet på forbundshotspitset, den der, ser du? Nei, det er alvorlig talt, Bakken. Alvorlig talt. Hva vil vi skal gjøre nå? Nytter ikke å pumpe opp dette her? Nei, ikke uten ventilgummi da selv. Ja, det sier jeg, Bakken. Jeg drar ikke tilbake til det hotellet en gang til. Åh. Ikke tale om. Nei. Nei, da. Ikke en spesialforretning her heller. Nei, der. Og at jeg kunne finne på å dra med dem til Vestlandet. Åh, ja, men... Kan vel sette frem en vogn her, vel, det blek? Hva? Ja. Ja, god dag, ja. Ja, det skulle vel ikke være noe i veien for det, tror du? Nei, jeg tar sjansen, jeg. Ja, det er ikke mange sekunder igjen. Nei. Jeg ser programlederen, og det står på denne vogna hans. Ja, det ser jeg vel. Men nå var det like før Sinsenkrysset. Vestlandske spon, platefabrikker, står det på vogna hans. Ja da, også bare på grunn av den der ventilgummin. Og det, han tar nok ikke lang trippen på smett og år til Vestlandet med denne vadevogna der, du. Du, det er god plass under presseningen her, du. Ja, så er det det. Jo da, han kunne nok sitte bra der. Og så kunne han bare slenge tandemsykken opp på lasteplanet her. Ja, jo, visst kunne vi det. Men, nei, ja. Nei, det går ikke. Dette er et rent opplegg for sykkelens venner. Og så lenge jeg står her og... Uten ventilgummi? Ja, det var det, ja. Ja, men de må skjønne det, Bakken, at jeg, i min stilling, jeg kan ikke godt spørre om... Behøver ikke å spørre om det i hele tatt? Sier de det? Ja, nå slenger jeg sykken oppi her, oppi lasteplanet, sånn. Kan vi det? Og så
smett vi inn under presenningen. Jo da, men begge jeg kanskje to. Jeg liker dette her. Sånn. Da måtte. Ja, men skynden. Nå kommer denne kroppen. Det er ikke verst dette her, Bakken. Direkte trivelig, og nå bærer det. Det bærer det rakt til Vestlandet, ser du? Ja. Hør her, han stanser jo, hør her. Nå smalt i dør også. Det smalt i dør. Ja, men da vi kommer på bilferget der, så mellom Kaupanger og Gudvangen, den store klassiske fergeturen. Nei, det er noe gærent her. Titt ut av presenningen. Å ja, det er ikke båt, dette der du. Få se. Båt, nei. Vi har stengt inne, vi. Og den var skrudd i ideen din. Hallo? Ja, hallo! Hallo, utenfor der! Er det noen der inne? Ja. Hva gjør dere der inne? Ja, det falt seg slik, da, sju. Ja, men hva gjør dere der inne? Vi er på den store, klassiske Vestlandsturen. Og langt er vi kommet, da, tru. I hvert fall ikke til Vestlandet. Åh? Nei, det er i garasjen til Mikkelsen på Vålerenga, dere. Åh? Du, Mikkelsen, får noen nøkler inn igjen, du. Det er et par karer her inne i garasjen som sier de skal til Vestlandet. Enn ikke i humør i dag, tru, programlederen. Nei, jeg vet ikke. Jeg er lei hele opplegget, Bakken. Nå er det femte gang vi står utenfor hotellet her. Kommer ikke ut av denne byen, jo. Nei, det vil liksom ikke klaffe for oss denne gangen her. Og så er det dustete innfall med å bruke sykkel. Skulle ønske at noen hadde stært den. Der er programlederen inne på noe. Åh? Stær de ikke som ravner inn i byen her, da, tru. Så en tandemsykkel fra eller til skulle kanskje ikke... Mener at det kanskje skulle... Mener Bakken at... Ja, at den kanskje kunne hjelpe kriminaliteten litt på gli. Akkurat det har jeg også tenkt på. At sykkelen kunne forsvinne, har jeg tenkt. For er vi først kvitt den forbannede sykkelen, så er det ingen som skal få meg ut på den der klassiske Vestlandsturen. Nettopp. Takk skal du ha, Bakken. Jeg visste at du var en nobel hedersmann. Da stoler jeg på deg. Jeg må liksom ha ryggen fri overfor de store gutta, vet du. Og han Ustvedt og disse andre karen oppe i kringkastningen, mener du? Nettopp. Men jeg vet ikke riktig, hvordan skal vi gripe an dette her, da? Jo, dette her kan vi gjøre på følgende vis. Ja. Nå tar vi to bagasjen først, sånn. Og så setter vi bare sykken innåt veggen her, slik. Skal vi bare la den stå der, da, og så gå? Akkurat. Ja, men da stikker vi, da. Helt rolig først, og så stikker vi. Ja, nå skulle vi være kvitt denne der elendighet jeg skulle tro. Hallo der, hallo dere to. Bare gå videre, Bakken. Ja, men han kommer etter oss. Ja, hallo dere to, ja. De må ikke forlate sykkel ulåst på den måten. De vet, den kan jo bli stjålt, vet de. Åja, tusen takk. Hjertelig takk skal de ha. Bare hyggelig, bare. Den gikk altså ikke. Og inn på sliten fyr. Det er visst håpløst umulig å bli kvitt noe hvis den vil bli kvitt noe inni her. Ja. Vet du hva, Bakken? Vi prøver brygga. Vi hiver sykkelen til sjøs. Å ja. Nå er det ingen her. Ingen i nærheten. Ja, men da kan vi ta og slenge den ut i dag. 1, 2, 3. Der gikk velosopeden ad dundas, ja. Ja, gussel også. Hallo, det er lomper. Ja, jeg tror det er en utlending nedi her. How do you do? Hallo, der oppe? Nei, det der nekter jeg, tror. Det er en froskemann nedi der. Nei, sier du det? Nå er det ja, min heldige kar. Hadde ikke jeg drivet og jobbet dere her nå, så hadde ikke dere sett noe mer til den sykkelen. Det er helt sikkert. Hadde dratt rett på oss den. Det er helt håpløst dette her. Det er vilt en ulykke over hele turen. Ja, det har vist det. Men dette teltet borti der da, tror du? Nei, jeg gir opp, ja. Telt. Telt. Ser du det teltet der, de bakken? Ja. Et telt for loppemarked. Ja. En fortreffelig avtaker av milde gaver. Å ja, her er kanskje en generøs
Er present på sin plass, mener du? Det er akkurat hva den er. Vi bare slenger sykkelen inn til gjerdet her. Ja. Og så trekker vi oss diskret tilbake. Å ja, nå må vi da endelig være kvitt etter det klåget. Hallo dere, hallo. Ja. Dere har vel ikke tenkt å gi oss denne deilige sykkelen til loppemarkedet vårt vel? Å, gida meg. Og så tandem da. Jo, jo, de skjønner at vi vil gjerne støtte en god sak i stillhet. Akkurat. Tusen takk. Men jeg må få lov til å forære den lille mannen i vindjakken der litt lodd om ikke annet. Vær så god. Takk. Hva var navnet og adressen? Ja, det er den Edmund Bakken, god dag. Det er forbundsortspitse Tolbergsplats. Og hjertelig takk. Og god sommer. Ja, mange takk, takk og takk i like måte. Jeg skal programlederen ha litt mer dryg inn, tror du? Dreit skinn, Bakken. Akkurat. Skål for sykkelen, Bakken. Skål. Og takk for turen. Like måte. Det er godt med dryg inn, ja. Men blir det ikke noe til denne lunken på Lillehammer, da, tror du? Jo, da nå skal det bli lunsj, du. Å, ja. I kveld skal det ikke spares på noen ting. Nei. Det skal bli en virkelig splendid aften, du. Det er slinget til. Sier jeg henne. Jo, da. Ja. Ja, hallo, god kveld. Ja, dette er en Edmund Bakken. Ja, god kveld, Bakken. Ja, god kveld. De taler med fru Elbjørn Kløvstad. Åh. Jeg har en hyggelig nyhet til dem. Åh. Vet de hva? Nei. Vi har trukket på loppmarked i aften. Åh. Og hold dem fast. De har vunnet en stor, deilig tandemsykkel i Bakken. Åh.